begynte så platonisk og rent. En mann og en kvinne, som kun var akademisk ment. Samtaler som brenner i huden, jeg føler meg som den hippe duden. Alt jeg sier blir tatt godt imot. Ingenting blir vraket som skrot. Hun blir ikke stresset når jeg høy og får fot. Hun bare løfter mitt intellektuelle mot. Jeg føler meg sidelig rastløs. Hun en universell tøs. Hun så snill at jeg blir urolig nedentil. Ikke bare urolig, men nærmest helt vill. Dette får jeg ikke til. Hun får meg til å sende dressen til rens. Hun gjør noe generelt med min potens. Hva skal du med en hvit Mercedes-Benz, når du kan snakke og snakke uten å gå lens? Mens praten rolig og sivilisert, håpene mine intensivert. Men for ikke å skape forlegenhet, jeg kåt i all beskjedenhet. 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 Jeg føler meg sidelig rastløs. Hun den universelle tøs. Hun så snill at jeg blir urolig nedentil. Ikke bare urolig, men nærmest helt vill. Dette får jeg ikke til. Dette får jeg ikke til. Dette får jeg ikke til.